Smittevern har vært veldig i vinden i det siste, for å si det mildt. Men hvordan står det egentlig til med smittevern i helsetjenesten? Har pandemien gjort oss bedre på smittevern? Er pasientene i trygge, rene hender? Og bruker vi beskyttelsesutstyret riktig? Det kan vi nå lettere få svar på. Da pleier det å være tidkrevende å kartlegge helsepersonells etterlevelse av smitteverntiltak. Men nå har vi endelig fått et nasjonalt digitalt verktøy til hjelp, sånn som beskrevet i handlingsplanen for et bedre smittevern. Den nye løsningen heter, hold deg fast, Nasjonalt verktøy for observasjon av smitteforebyggende tiltak i helsetjenesten, NOST. Digitalt verktøy gjør det enkelt. Observasjonene registreres elektronisk, og du kan enkelt og kjapt ta ut rapporter basert på ferske tall fra observasjonene. For noen kan det kanskje føles litt rart og ukomfortabelt å bli observert mens de gjør jobben sin. Men, og dette er viktig, det blir ikke registrert hvem det er som observeres. For det er de samla resultatene for arbeidsstedet som er viktige for å avdekke forbedringsområder. Observasjonene blir gjort av opplærte observatører, og arbeidet på arbeidsstedet blir ledet av en koordinator som samler data. Så kort oppsummert, målet med NOST det er å forebygge helsetjenesteassosierte infeksjoner. Og observasjon av helsepersonell i praksis det gir viktig kunnskap om smittevern i helsetjenesten. Og den kunnskapen kan brukes til å utforme og iverksette tiltak for forbedring som gir økt pasientsikkerhet. Er du klar? Ta i bruk NOST du også, og så jobber vi sammen for bedre smittevern.